Hallo! Et lite hallo er nok. Ellers mange takk. Der er de! Kristoffer Robin! Hurra! I knew the pathway like the back of my hand. Vi skal konkurrere om å finne en ny hale til Tussi. Kanskje jeg kan låne litt honning? Bare en smak. En liten slikk, kan vi si. Dumme gamle bjørn.